Velkommen til den siste utgangen av Inside Oslo Børs Small Caps Radar denne uken, fredag 7. juni. Vi begynner kjapt bare på å se på den nye listen vår, Small Caps Stockwatch. Vi har blant på listen Titanium, som vi har kommentert en rekke ganger. Da har vi inne på kjøpsignal fra 2,93. Ligger i området rundt der fortsatt. Han var jo bra, han gikk jo 20% etter det på hvor han dro ordentlig til. Men sånn det I disse aksjene, de volatile. Det skapes ubalanse, disse må jobbes ut, går sidelengs. Det kan vi se på, vi skal se på en tid etterpå. Pexip, Magnora, Argeo, Solstad Offshore og Polite la til I går. Den ligger faktisk 14% under kjøpsignalet, så jeg litt konservativ på akkurat den, fordi han må gjennom de nivåene, men det skal vi se på i chartet etterpå. Ser det bra ut, vi klarer den 3,45, så kommer han inn på blokka, altså. Da kan det bli en sånn, kan det bli en grei kandidat. Sånn som Argeo, den også ligger underkant av nivåer som gjør at han kan bli tatt opp av flokken, bli fanget opp, bli et fyrtårn, rett og slett. Står og blinker til alle investorer, kommer volym, kommer momentum inn, så kommer hele flokken som konstant leiter etter momentum og bevegelse på denne smallcaps-listen. Så derfor så det viktig litt I forkant å se på hvor de nivåene. Det bare kjapt å bare se på timeschartet til Argeo for eksempel. Legge den inn der. Så ser vi at over 360 her, så tar den jo ut noen viktige nivåer i det korte perspektivet, og det ser vi også i dagchartet her, at gjennom dette nivået så har vi muligheter for at hele den gjengen som har kjøpt her kommer I gevinstposisjon, og det kan det bli snakkes av. Så gjennom dette nivået her for Argeo for eksempel, så har vi et kursmål som øker opp mot 4,15 vi hadde. Vi hadde kursmål 4,23 på den. Så greit, følger med på den. I dag når det gjelder smallcap på smallcaps-listen, så har vi ikke så veldig, det er noen bevegelser her som litt bra. Norsk, det periodisk likvid, har faktisk trendet opp I det siste. Jeg har fulgt den, men det er så lave volymer, 144K, 99, og så drar det til I dag med 1,5, og det jo men går I kjøp nå på 10,80, nå 10,84, ligger handles akkurat rett under denne forrige toppen, den som gir kjøpsignal I point of figure, at han bryter gjennom sin foregående topp. Da har vi et kursmål opp mot 12,30 for den, og det ser vi opp mot dette nivået, hvor det omsatt flest aksjer nå siden november I fjor, så det omsatt flest aksjer mellom kallet 12 og 12,70, sånn cirka. Så men jeg gir ikke noe kjøpsanbefaling på Nors. Jeg liker ikke hvordan han ser ut sånn trendemessig. Det overheng av motstand. Men holder han her I dag, så kan de som mest spekulative ta en liten kjappen sannsynligvis i Nors, hvor han skal opp mot 12-12,50. Men jeg har ikke det aller beste, kall det plattformen for en oppgang, altså. Det har jeg ikke. Vi innenfor definitivt en nedtrender her, selv om man har brutt litt ut av den siste, men så har det en del overheng av motstand opp mot det nivået. Vi ser også her I ukeschartet at dette nivået her oppe, hvor 13,5 som 200 dager kom inn, her det veldig mange investorer som får inn penger sine, og du ser det droppet ned her, det gikk jo så veldig kjapt på den ene uka, så droppet han jo ned fra 12 til 9 nivå. Det betyr at veldig mange av disse investorene som sitter her, de begynner å liksom sitte litt lenger ut på stolen da, når de får en mulighet for å få inn penger sine, fordi de rakk ikke komme seg ut her, ikke sant? Og veldig mange tar jo ikke stopplås. Og nå har de en ny mulighet nå til å kanskje få inn pengene sine, så det motstandsbeltet her nok faktisk reelt, så det øker jo også risken for at når man kommer opp I dette beltet her, så kan det kjapt bli solgt ned igjen.
Så, men du hører, jeg litt usikker. Jeg registrerer at volumet er kraftig tiltakende. 16 millioner mot 3,7 kan gå mot 12-0. Fortsatt sterk utvikling i Kester. Det var som vi nevnte, vi tok opp i går, at vi må følge med på hvor investorer kommer inn. Tar vi bare den siste oppgangen, altså vi vurderer vi den, så ser vi at rett i overfor dagens nivåer og opp mot 270-275 så har det kommet inn ganske greit med volym. Faller den under dette nivået, rundt 2,5, så har vi en situasjon hvor hele den gjengen her kommer i tapsposisjon. Det kan sørge for nedgang. Det er spekulasjoner på den rettssaken som pågår, eller søksmålet som pågår i Canada. Det er alltid vanskelig å estimere et utfall av søksmål, og søsterselskapet der borte, Utica Resources, har også saksøkt myndighetene for flere milliarder dollar. Og skulle disse bli kompensert for historiske kostnader og tap av net present value, så kan dette her være 10 til 11 kroner for Kester. Det er jo derfor den går så hardt når det blir fokus på dette her, og det kom akkurat en sånn der Bill 69, altså det er en noen myndighetene kommer nå som gjør at dette her har fått fornyet fokus. Jeg har ikke satt meg så veldig godt inn i det forløpig, men jeg ser at det er grunnlag for et spekulasjon, og så lenge det er grunnlag for et spekulasjon, og man ser det rundt på chattesiden at det her kan det bli 10-11 kroner og sånn, så hogger man jo til og synes den er billig på 260. Det er helt naturlig, og det er jo faktisk reelt også, hvis Utica klarer å få dette her gjennom, de får en bra kompensasjon, så kan dette her få stor betydning også for andre selskaper der borte, og deriblant Kester. Og det kan bli da en bra uttelling. Så jeg ser spekulasjonsgrunnlaget, definitivt. Så, men det er litt usikker på tidsaspektet her, ikke sant? Dette her er jo ikke noe som er klarlagt. Så om den her går i 3 eller 3,5 eller 4 kroner nå, det har jeg null peiling på. Det er vel ingen heller som har noe peiling på, men jeg registrerer at volumet er litt lavere i dag enn det var i går, så får vi se hvor han slutter. Begynner det nå, og så stagnerer jeg litt her nå, så om den faller tilbake under kallet 2,50 her, så kan det være at veldig mange liksom glemmer akkurat det der potensialet for 10-11 kroner, fordi at det begynner å tape penger i de korte bildene, og dermed så selger de seg ut igjen. Så du kan fort få en effekt under 2,30, så har aksjen et problem. Da er et stort antall investorer låst inne i det korte bildet som på grunn av den oppgangen her. Og det kan sørge for at den kan dra rett ned igjen mot 2 eller ned mot den utgangspunktet. Så det er ren spekulasjon, og det virker som dette er spekulasjon på disse søksmålene sånn som er borte i Canada, og det er vanskelig å gi noe, eller vite utfallet av. Men det er en fyrtårnsaksje. Flokken styrer den for øyeblikket. Har ikke noe negativt å si. Under 2,50, da skal man begynne å bli forsiktig. Under 2,30, så vil jeg ha vært meget forsiktig. Gi et kjøpsignal på 2,65, target 3,5. Så det er opplegget sånn som man ligger nå. Det er litt økt volym i EMGS i dag, men utgangspunktet er jo ganske håpløst. Det er 530.000 i 30-dagersnittet, og det er omsatt for 750.000 i dag. Men denne her også er en sånn tidligere, en sånn fyrtårnsaksje, hvor han går liksom fra 1,50 til 4. Den har nok flere i baku, og den er også den som gikk fra 1,80 her til 2,5, så det er jo noen bevegelser her som gjør at jeg skjønner hvorfor man spekulerer i disse aksjene. Så nå kan det jo, jeg vil tippe at han drar den gjennom nå 2,60, der ser vi at det er en del omsatt volym, gjennom 2,80 så kommer han i hvert fall inn på blokka. Da kan han kjapt gå opp mot
kursmålet. Bryter den gjennom 280, så går den gjennom, i hvert fall gjennom kursmålet. Da snakker vi liksom 320-340. Så det er vanskelig å vite. Kommer en melding på den, og positiv, så kan den jo fyke. Ellers så er det for lite volym for meg. Det gjelder bare påpekende at det er en fyrtårnsaksje, hvor han kan plutselig bare dra til. Altså. Men vi har ingen dekning for dette i det kalle det i det volumtekniske. Dette er aksjer ikke jeg holder på med, for det alt for lave volymer, og jeg kommer ikke ut på stopplås. Når det gjelder NTI, så den fortsatt innenfor konsolideringsboksen sin. Jeg har ikke noen nye signaler for NTI. Det eneste er at jo lenger denne her beveger seg sidelengs, jo sterkere vil sannsynligvis bruddet bli opp. Denne bevegelsen her, det er jo en del investorer som har sittet gjennom en del voldsomme bevegelser her, som gjør at de sannsynligvis er blitt litt skremt, og kanskje de ser gjennom fingrene med den fundamentale endringen, og når de får igjen pengene sine, så vil de bare ut. Så det kan forsterke denne sidelengse-trenden. Ser grei ut fortsatt. Vi har en konsolideringsboks. Brudd på et av disse ytterpunktene, så har vi et nytt bekreftet signal, og gjennom 340 her så har vi et signal mot 4 eller over. Kommer man gjennom 340 her, så begynner det å se helt perfekt ut, og da har du fått en konsolidering, fått ut de mest utålmodige, bytta ut, jeg kaller det et regimeskifte, du bytter ut svakere aksjonærer med mer positive aksjonærer som kan kjøpe mer. Det er tradere som sitter inne her. Ingen har tapt noen penger forløpig. Alle ligger jo i gevinst stort sett. Jeg venter bare på en trigger, men jeg ser heller ikke negativt på det hvis han fortsetter å bevege seg litt sidelengs her, fordi tiden jobber for selskapet. Det er det fundamentale jobbet for selskapet. Det er kun et tidsspørsmål før det kommer noen gode nyheter i neste månedene. Bam, så bare måker den gjennom, så da kan det gå fort. Så det en aksje som jeg anbefaler at man holder på blokka, at man følger jevnt fremover. Tekniske til Magnora litt ved sånne lite veiskille. Vi har en helt korsiktig konsolideringsboks her, i etterkant av den oppgangen her. Vi hadde den inne, tok den inne på Stockholms på 1,30. Target var 34,80. De er tatt ut. Beveger seg sidelengs, så har ikke tatt den ut av Stockwatch forløpig, for jeg synes han ser veldig bra ut, både i ukeperspektivet og i dagperspektivet. Vi har en pen trend her. Vi har vært gjennom en lengre konsolideringsperiode, drar over, tar over hele, så hele den gjengen som har kjøpt her har nå gevinster i Magnora. Gjennom 35 så får vi et nytt kjøpsignal mot 38. Så har fortsatt Magnora på blokka, den går litt sidelengs her, så lenge den innenfor konsolideringsboksen, så det risk for at vi kan også bryte ned, slik at han trenger mer konsolidering, slik at det ned mot 32 eller 31,5 igjen, før han bygger seg opp. Men sånn som han oppfører seg nå, var jo ned under 33 i går, slutta opp på høy, det indikerer at dette triggert noen kjøpere, at de forsvarer dette nivået her. Det har også vært noen selgere her som vil si at de har dratt den ned, så vi ligger inne i en pen konsolidering nå. Vi har hatt første signalet opp, og så har vi en silingskonsolidering. Brudd på et av disse ytterpunktene vil da gi et nytt signal for Magnora, og slik som trenden ligger, så forventer jeg at dette vil være opp. Så det kan være ytterligere potensiale i Magnora, så ha den fortsatt på blokka. Da er det ikke så alt for mye annet som skjer i dag, så jeg skal ikke holde dere fanget lenger. Så da ønsker jeg dere en glitrende weekend, og så tar vi opp tråden igjen på mandag.